Torsdag. To baner skal det både kjøres og ris på i dag. Vi skal til Klosterskogen, og vi skal til Øvrevoll Galopp. Og da passer det at vi har med deg, Sissel Tangen. Og vi skal se i hvert fall på to av løpene. Og hvordan ser dagen litt sånn ut, sånn oversiktlig ut i dag, Sissel? Ser det greit ut, eller er det vrien som vanlig? Ja, det er alltid litt vrient, men spesielt de siste avdelingene i dag. Men de første ser litt mer oversiktlig ut. Ok. Kan du ha en banker i det aller første V65-løpet? Få hester, men gode hester på farten. Hvem er best, tenker du? Er det sitt game, tross litt lenger løp? Min favoritt er sitt game i dette løpet. Men hadde det vært 1600 meter dirt, så hadde det blitt min banker. Vi ser han sist her var utrolig, vant så lett og ser så utrolig sterk ut. Og jeg tror ikke at distansen er noe problem. Men i og med at det er på gress, og det er bare én sving og det lange oppløpet, og det er litt myk gressbane, så kan det bli litt tungt. Så jeg kommer til å dekke opp med nummer én, I Rest My Case, som vant faktisk drømmemilen i fjor, og har allerede vist at hun står 1600 meter og på myk gressbane. Ok, så du dobler og tar på deg I Rest My Case og står på to hester, ja, i den første? Yes. Vi skal også prate litt på den tredje avdelingen, hvor det kommer ut en meget god hoppe fra Vido Neuroth sin stall, Sea Lodge. En sjøhytte, er det en vinner i dag? Ja, jeg synes hun så veldig fin ut da hun vant sist. Vant kjempelett. Kan ikke helt se at noen skal utfordre henne, med unntak av nummer én, kanskje, Entangle Rose, som kun har gått ett løp i år, og det var på dirt, så jeg tror vi kommer til å se en forbedring der. Hun er også etter Entangle, som var en av de bedre skandinaviske hoppene, som sto 2400 meter og gjerne på myk bane. Så hvis hun har arvet litt av moren sin, så kan hun bli en farlig utfordrer. Men ellers så setter jeg en nummer to Sea Lodge alene i denne avdelingen. Ok, men hvis man har råd til å doble bongen, så ta med Entangle Rose nummer én. Yes. Ja, hun står faktisk bare i markert på 4,3% av bongene, så det kan være fint. Det kan være veldig fint. Ellers omgangen, Sweet Caroline, ser jeg mange har banket på. Forstår du de i den andre avdelingen? Ja, det forstår jeg også veldig godt. Den er også en bankerkandidat. Mm. Ja, så litt småenkelt kanskje å begynne med, og så strø på en del i de siste løpet. Er det sånn det er, Sissel? Ja, de tre siste avdelingene, så er det bare å fylle på så langt man har penger til det. Det er ikke sant. Ja, begynner å bli slutt på sommeren, så det er ikke sikkert at folk har så tjukke skiver å strø på med. Men takk for tipsa, Sissel. Takk. Yes, er du enig i det, eksperten? Det må du jo være, men du har jo kontroll på en av hestene spesielt, da, Seed Game, for den er du med eier. Ja, jeg har fått 9 kilo i år, da, og det er første løpet på gresset, og det kan jo bli en myk og ganske krevende bane, og det er opp i det stedet, så jeg blir veldig overrasket hvis han slår disse hestene her som treåring. Dette er jo mest en test opp mot drømmebilen som går på derbydagen. Der er det norskfødte treåringer, så der har han jo årets viktigste oppgave. Selvfølgelig veldig gledelig overrasket hvis han er med og kjemper om seieren her, men blir som sagt overrasket hvis han klarer å holde unna for en Rest My Case, 3 MacJack, 4 Pirlo. Jeg tror de tre er for gode, men jeg har lite greie på det. Men han har vært bra, sikkert, det er ikke det, men han har fått på seg, fikk jo 5 kilo for seieren sist, og det er lengre løp i dag. Ok, så Seed Game, det var jeg enig med Sissel at Rest My Case er i hvert fall må på. Ja, det er helt klart. Den er ordentlig bra.